Ja. Jeg regner med at det er mange av dere som har begynt å tulle med det her allerede. Kontrollstrukturer. Man kommer jo ikke veldig langt i programmering uten å ha et eller annet som bestemmer hvordan koden din skal flyte. Og bare ha en linje, en rekke med uttrykk som gjør et eller annet, uavhengig av betingelsene til koden din, det går ikke. Det vet dere òg. Derfor så vet dere fra andre språk at vi har if og while og for og switch og det er ingen overraskelse at p og p har det samme. Så vi skal gå kjapt igjennom det. Vi skal se på noen eksempler, og vi skal se om vi klarer å bruke opp tida vår. Før vi begynner på det her, så tenkte jeg vi skulle bare se kjapt på den oppleggen som jeg la ut i natt. Kona mi ville så gjerne se en film, og da måtte jeg gjøre det etter at vi har sett film, og så sovna hun under filmen, men jeg måtte jo se ferdig filmen, så det ble i natt i alle fall. Men det er en helt streit og grei opplegg som vil passe på at dere kan det med kontrollstrukturer. Velkommen. Så den informasjonen om den her, det sendte jeg på e-postlista. Det ligger i fronter, og det ligger på Facebook. Det er ikke sikkert dere har vært online så mange minutter, men det er i hvert fall mange muligheter for å få det med seg. Og det dere skal gjøre, er å reprodusere en sånn kalendermåned, sånn som dere er vant til å se i kalenderen. For en gangs skyld så har jeg gjort obligen før jeg ga den til noen, så jeg vet at det her går helt fint. Det eksempelet her, det er for mars 2014. Og det du skal gjøre der, er at du skal lage et skript hvor du har to ting som er hardkoda. Det ene er hvilken måned du skal lage kalenderen for. År har ingenting å si. Og så hvilken ukedag måneden starter på. Så i eksempelet her så starter jo måneden på lørdag. Altså 1. mars er en lørdag, altså ukedag nummer 6. Så den ene inputen i skriptet, ja ok, det er ikke input som sådan, dere hardkoder det jo i skriptet. Litt senere i kurset så skal vi lære å ta input og sånne ting. Men i alle fall det ene er 6 for ukedagen det starter på, og det andre er månedens nummer. Og da, uten å løse oppgaver for dere, så skjønner dere jo det at det er forskjellig antall dager i en måned, ikke sant? Og så ser dere jo også det at hvis du skal få opp en sånn fin rute som det der, så må det jo være noen tomme først, for det her er jo en tabell. Og så bør det være noen tomme på slutten. Og det her tar faktisk litt tid for å få det riktig. Men dere kan til å begynne med gjøre, holdt på å si, gjør en miniversjon for å få det til å bare funke, og så etter hvert så fikser det. Ikke prøv å gjøre alt på en gang, det gjør så mange feil. Ta en og en ting av gangen. Så det første dere kan finne ut er selvfølgelig hvor mange dager det er i måneden, og så videre. Så i den her så er det gode muligheter for å bruke switch, og if, og for, og while. Så det her er egentlig en super oppgave. Jeg var veldig fornøyd når jeg kom på det her. Og så er den ikke helt lik de her oppgavene som er brukt i boka. Jeg er en streng særing, så jeg har et par krav. Det ene er at denne koden som skriptet ditt genererer, den skal være gyldig. Det er bare å lære seg med en gang. Hvis det skal være noe poeng å generere kode, så skal den være gyldig, for senere så skal dere hive på litt javascript, i alle fall i det virkelige liv. Og hvis koden din ikke er gyldig, så har du ingen garanti for at javascripten din fungerer. Og det der er absolutt. Er ikke koden gyldig, så blir det ikke retta. Da blir det ikke bestått med en gang. Så det skal jeg for det første vise dere hvordan dere sjekker, og for det andre så er det ikke så vanskelig. Og det er som sagt et absolutt krav. Det andre, du skal ikke hente kode fra nettet. Jeg er ikke noe interessert i hvor flinke dere er å hente kode og google opp. Dere skal slite å skrive den koden her sjøl. Det er totalt bortkasta hvis dere googler opp og finner kodesnutter. Læringsutbyttet er minimalt. Jeg skjønner det at en god kodesnutt, det kan faktisk lære dere en god del, men vi er ikke der ennå. Dere skal trene på det her,
og tenke logisk. Og det er lov til å spørre meg. Nå har jeg en idé om hvordan jeg har lyst til å løse det, men det virker ikke helt. Og så kan du få et lite hint. Men ikke sitte i timesvis og google for å finne akkurat den kodebiten som gjør akkurat det her. Så hvis jeg finner sånn kode, så er det også ikke bestått. Jeg også kan da google, ikke sant? Så når jeg ser kode som ikke ligner på andre ting dere har skrevet. Egentlig så håper jeg at jeg slipper å holde på sånn. Poenget er at jeg vil at dere skal skrive koden selv. Det her er, den oppleggen her er 30 linjer med kode, cirka. Det er ikke kjempevanskelig, men det er deres første steg i PHP. Dere har holdt på litt, det vet jeg. Noen av dere har allerede hatt masse forløkker og sånn. Og så bare for å gjøre det helt tydelig, det som jeg lagde der oppe, det var en tabell, og det skal dere lage også. Det skal ikke være noe tabber som driver og tabber tallene inn og prøver å få dem på, bare vent litt, på rekke. Besvarelsen skal leveres i fronter som vanlig, og jeg vil ha levert på det navnet der. Og så bytter dere punktum php ut med punktum tekst, for da får jeg den rett opp i fronter, og så kan jeg gjøre en rask vurdering. Og så slipper dere at fronter sier fra at vi aner ikke hva php-filendelsen er. Kanskje det er farlig. Ja, Svein. Jeg lurer på, du sa hardcore dato og dag. Men, en måned og startdag. Måned og startdag, ja. Mm. Så jeg ser i bokkastet, da har du brukt en date-funksjon. Nei, men nå er du... Poenget er bare at... Når man skriver, vi skal lage dynamiske nettsider. Så vanligvis, så ville jeg, hvis jeg skulle lage en sånn tabell som det der på en nettside, så hadde det vært at brukeren valgte fra en drop-down-meny, eller hva man heter på norsk, jernteppe akkurat nå, ukedag og måned. Men poenget er at det skal ikke du gjøre, så i skriptet ditt, så står det start day, og så står det month. Og hvis du nå skal generere for mars 2014, så må du slå opp i en kalender som du har liggende et annet sted, for eksempel Google Kalender, og finne ut at det begynner på en lørdag, og at mars er den tredje måneden. De to linjene der må du ha i starten av skriptet ditt. Det er hardkoda. Det er ikke noe input fra kommandolinja, det er ikke noe input fra brukeren. Du skal bare lage et program for en gitt kalendermåned. Hvis du nå senere har lyst til å lage det samme for januar, så husker jeg at januar i 2014 det startet på en onsdag, og det er den første måneden. Så hvis dere skal lage for flere måneder, så må dere endre de hardkode greiene her. Poenget er at vi har ikke lært om å ta input fra brukeren enda, ok? Så det der er hardkoda i starten av skriptet ditt. Andre ting. Det er faktisk en ganske god rett frem øving. Og alle sammen skjønner at det er litt mikmak med å få de der tomme dagene i begynnelsen og tomme dagene på slutten. Og det er greit. Ok, dere skal slite litt med det. Det handler om logikk, det er ikke så mye om PHP. Men den biten kan dere ta litt etter hvert. Først få opp det hovedsakelige hovedbildet. Det går jo til og med an å starte så enkelt at du lager en tabell som er bare bortover 31 dager, eller hvor mange dager det er i måneden. Bare for å se at du får til det, og så etter hvert begynne å pakke det sammen i den visningen der. Og jeg bryr meg selvfølgelig ikke om ukenummer og sånne ting, og det er ikke noe viktig for meg at søndagen er markert rød og lørdagen grå og sånne ting, det er ikke viktig. Andre spørsmål? Det er meningen at det skal være gøy da, ok? Det er faktisk meningen å lage noe nyttig, men ikke så vanskelig kanskje som Kai holdt på med i praktisk programmering. Det er i hvert fall ideen da. Så må dere si fra hvis jeg går i samme fella som Kai. For det skal vi på en måte, vi skal gjøre det litt enkelt og på en måte bare drille dere i de tingene som det er meningen at dere skal kunne. Så nå skal vi kunne, etter at jeg er ferdig pratet i dag, så skal vi kunne kontrollstrukturer. Og det sjekker denne oppleggen, og det kan dere fra før.
Hvis ikke det noen flere spørsmål, så begynner jeg bare på kapittel 3. Ja. Jeg har, ja, så den forrige forelesningen min, den var rett og slett, eller presentasjonen var rett og slett innholdsfortegnelsen i kapitlet. Var noen som har merket det kanskje? Så får man se lenger. Nå har jeg prøvd å dytte inn litt mer, sånn at de foilene har litt mer verdi. Men typisk så er de her foilene, de er ikke for meg, for jeg vet å snakke om PHP, men de er nøkkelord for dere, sånn at dere kan ha en liten sånn sjekk. Ok, vet jeg hva det her dreier seg om? Så kan dere bla igjennom de senere og på en måte sjekke. Så det er en kjapp oppsummering. I alle fall, det er naturlig å dele opp de kontrollstrukturene i to ting. Det ene er beslutninger, og det andre er løkker. Og da er det snakk om hvilke nøkkelord eller type strukturer har du innenfor de hovedgruppene, og da vet du at du har if, og så har vi switch. Og switch er bare en vakrere form for mange if-else etter hverandre, kanskje. Du trenger ikke bruke switch, men andre ganger er det fint. Løkker. Der har vi for, og så har vi for each, som dere ikke har sett enda, og det er fordi at dere ikke har blitt introdusert til arrays. Men i PHP-kode så vil dere se mye bruk av for each. Jeg bare nevner det, vi skal ikke vise noen eksempler i denne forløsningen her, men bare vær klar over det at sammen med for så har du varianten for each. Så har du while, at du gjør noe mens en betingelse er sånn. Og så har du do while, som er bare akkurat det samme, men du gjør uttrykket før du sjekker betingelsen. Det som er litt spesielt, og som dere ikke må glemme, og som boka ikke nevner, men jeg skal prøve å vise det etterpå, det er at det er en alternativ syntaks for de her, som er veldig fin hvis du skal bytte mellom PHP-modus og HTML-modus. Noen hater det, og noen liker det. Og det er lik den syntaksen pleier man å kalle kolon-syntaks, hvor man bruker kolon i stedet for krøllparenteser for å angi hvor den blokka med kode skal være. Jeg skal vise det etterpå, så man bare være klar over at det finnes en alternativ syntaks, så ikke blir skremt når dere ser det. Ja. Dere har jo en sånn mentalt bilde sikkert av en kontrollstruktur, og læreboka prøver å prate om det her med ord, og de snakker om at det er et hode. Og hodet det består da av det nøkkelordet som beskriver hvilken type kontrollstruktur det er. If, eller switch, eller for, eller hva det er. Og så en eller annen betingelse. Og så er det en kropp, og det er det som blir utført. Og jeg synes det er en grei måte å beskrive det på. Det er ikke så veldig viktig for meg, men... Så hvis vi ser på det eksempelet som jeg har på sliden her, så er if, det er kodeordet, og betingelsen min, det er om en variabel navn er lik... tekstrengen hans, og hvis det er det, så skriver jeg ut hans, så kroppen her er ekko hans. Og det eksempelet der har ingen spesiell verdi, det var bare noe jeg skrev. Boka sier i grunn ikke så mye om kontrollstrukturer. Boka prøver å gjøre det enkelt for dere. Det eneste avanserte de nevner er ternæroperatoren, men ellers så er det veldig enkelt. Hvis dere skal vite litt mer, så er PHP-dokumentasjonen veldig god. Og det er bare å skrive inn den adressen der, php.net/control-structures. Ja. Og når dere får denne PDF-en etterpå, så er den lenka klikkbar, så dere slipper å skrive noe som helst. Men der står alt. Greit oppsummert. Og det er som regel litt diskusjoner under dokumentasjonen, sånn som man kan se de vanligste brukerfeil og sånne ting. Og... det eneste tillegget, tror jeg, som ikke blir nevnt i det hele tatt i læreboka, det er GoTo. Så PHP har GoTo, og dere har ikke programmert så lenge at dere vet at GoTo is considered harmful, men det er en kjent artikkel, bla bla bla. Det er noen ganger at GoTo er nyttig, så bare vær klar over at det finnes. Jeg kommer ikke til å vise dere noen eksempler med det. Så de her beslutningene, det er jo if som er den vanligste, hvor du skal bare gjøre én ting. Hvis noe er sant, altså hvis navnet mitt
variabelen navn er lik hans, så gjør du noe. Og der har du da varianten av den, at hvis det var usant, så kan du si else og gjøre en annen kodeblokk. Eller så kan du sette sammen mange if etter hverandre, så du har if, else if, else if, else if, og så else på slutten. Og nå kommer jeg bare til å prate igjennom det her, og så tar vi eksemplene etterpå. Det dere kan legge merke til er at læreboka her liker å slå sammen else if til ett ord. Men du kan faktisk dele fra hverandre. Det har samme effekten. Og dere skjønner bare at det du gjør er at du i stedet for å ha bare to valg, som er enten sann eller usann, så kan du teste, er det sant? Ok, hvis ikke det var sant, så kan du si else if og sjekke en ny ting om det er sant. Og så kan du sjekke en ny ting, og en ny ting, og en ny ting. Og så til slutt så har du den siste elsen, som er hvis alt det andre ikke var sant, så gjør du det siste. Og for dere som har holdt på å programmere litt, så lukter jo det der eksempelet som jeg sa, og det lukter jo switch. For det er at du går gjennom mange forskjellige betingelser og sjekker nedover. Så hvis du ender opp med å ha en if-else med 10 betingelser som dere tester nedover, da er det som regel en switch dere skulle ha skrevet. Så det er neste eksempel. Og switch, den har ikke noen spesialvarianter, den er bare switch. Og nøkkelordet du bruker for hver enkelt tilfelle, det er case. Og så må vi huske på at når et tilfelle, altså et case, er avsluttet, så må du si break, hvis ikke så fortsetter den å kjøre inn i neste. Og noen gang så kommer vi tilbake til eksempler. Jeg tenkte jeg skulle ta denne varianten nå, i stedet for å hoppe tilbake mellom masse vinduer. Helt på slutten av en sånn switch, så kommer det en default case, som er det samme som den siste elsen i if-else tilfelle, som er det som blir gjort hvis ingen av de andre tingene oppe er gjort. Den vanligste feilen med switch, det er å glemme å bruke break, og da er det sånn at det er flere betingelser som kan slå inn. Det skal vi se. Ja. Og den generelle bruken av switch er rett og slett for å unngå for mange else if. Det blir som regel litt lettere å lese. Men det går ikke noe, så vidt jeg vet, så går det ikke noe raskere eller noe som helst. Det er bare litt bedre. Så har vi en spesiell ting som ikke er en kontrollstruktur som sådan, men den kan byttes ut i stedet for if else. Og det er den ternære, kondisjonelle operatoren. Og den gjør altså en if-else på en linje. Vi sparer den også til etterpå. Vi sparer alt til etterpå. Dette blir bra etter at vi er ferdig å prate. Ja. Jeg har et litt sånn hat-elsk forhold til den der ternære operatoren. Den gjør at du får kompakt kode. Hvis dere har if-else, så har dere den første if-linja, og så har dere kanskje en linje som er den første tilordningen, og så har du else, og så har du neste tilordningen. Så det er 5 linjer da. Med en ternær operator så kan du få det inn på en linje. Og det er vakkert. Du har spart 4 linjer. Altså 80%, det er helt fantastisk. Men av og til så gjør det koden litt vanskelig å lese. Så jeg er veldig opptatt av at dere skal skrive enkel kode, så hvis dere synes at den operatoren gjør koden vanskeligere å lese, så bruker dere den ikke. Den vanligste måten å angi operatoren på er spørsmålstegn og så kolon. Det er de to man bruker med litt mellomrom mellom og litt snacks. Løkker vet dere hva er. Det bruker vi for å gjenta ting. Og forløkkene er den enkleste varianten, hvor du har en løkkevariabel som starter på et eller annet, for eksempel 1, og som løper for eksempel til 10, og så inkrementerer du den med 1 hver gang. Og så kan du gjøre et eller annet med den variabelen i hver gang du løper gjennom løkka. For each, den gjør det samme, bare at den løper gjennom hvert eneste element i et array, altså i en vektor, og det er utrolig hendig, utrolig mye brukt. I stedet for at det er veldig mange som ikke kjenner til for each selv, det er at de måler lengden på en vektor, eller et array, som du sier, så finner de at det er 10 elementer i det arrayet, så lager vi et forløp som går fra 1 til 10, og så løper vi gjennom arrayet.
Og det er jo utrolig tungvint. Men det funker det jo altså. Vine, hva gir det oss? Jo, det gir oss litt mer fleksibilitet i betingelsen. I en forløkke så er altså betingelsen at vi skal gjøre det helt til for eksempel at løkkevariabelen er blitt mindre enn, så lenge den er mindre enn 10. I while så kan vi ha litt mer fleksibilitet og legge inn flere sjekker der. Så du har på en måte ikke et forhåndsdefinert antall ganger du skal løpe gjennom løkka. Tingene vil være avhengig av hva som skjer inni kroppen på while. Det er ikke noe mystisk med det. Hvorfor har vi do-while? Og det er rett og slett fordi at av og til så har du en while-betingelse som gjør det sånn at du ikke får kjørt kroppen i det hele tatt. Men du vil veldig gjerne kjøre kroppen en gang, uansett. Og da kan du kjøre kroppen og så tester du på slutten i stedet for. Mens while så sjekker du, og hvis det er sant så kjører du kroppen, hvis det er usant så kjører du ikke. Med do-while så gjør du omvendt. Du kjører kroppen, og så sjekker du etterpå, skal jeg kjøre den en gang til? Ok, så kjører du den en gang til. Da er i hvert fall sikker at den blir kjørt en gang. Det er eneste poenget. Så man kunne bytte ut do-while med at du faktisk manuelt gjentok kroppen en gang foran while, og så hadde du while-koden etterpå. Men dere vet jo det at å duplisere kode, det er like viktig. Så veldig i alle fall. Jeg har gjort det da på løsningsforslaget i jobblingen, så har jeg duplisert kode. Fy meg. Men det var mye enklere enn å finne på noe annet genialt. Boga snakker om faremomenter. Ja, det ene faremomentet snakket vi om allerede forrige gang. Det er at hvis du bruker en test på likhet, og du bruker ett likhetstegn i stedet for to, så var det en tilordning, ikke sant? Og P og P skriker ikke ut om det, for jeg synes det er helt i orden at du gjør en tilordning inni en beslutningssjekk. Men det største faremomentet er rett og slett at dere ikke bruker krøllparenteser før og etter kroppen som skal utføres. Og der er jeg en nazi. Selv om den blokka med kode er bare en linje, og dere strengt tatt ikke trenger å bruke krølleparentes foran og etter, så skal dere gjøre det. For med en gang du bestemmer deg for å legge til en linje til, og du glemmer å sette på parentesene, så går det gærent. Og det må vi se et eksempel på etterpå det også. Men det er egentlig det eneste faremomentet. Så hver eneste gang dere skriver kontrollstrukturer, spander krøllparenteser før og etter kroppen, så dere er sikre på at kroppen blir kjørt riktig. Hvis dere ikke har det med, og kroppen består av to linjer, så blir bare den første linja kjørt. Avansert bruk. Egentlig ikke, men det er i hvert fall fullt mulig å nøste de her kontrollstrukturerne. Og det vet dere jo. Dere kan dytte forløkker inni en annen forløkke, og lage en gangetabell, hvis dere vil, eller noe helt annet. Dere kan selvfølgelig putte en if inni en forløkke, og dere kan ha forløkker inni en while, og det er ikke noe spesielt. Men det er ganske vanlig å gjøre det når man skal generere ting som har mer enn en dimensjon. Som en gangetabell. Break og continue må dere kjenne til. Det er to kontrollord som avslutter løkkestrukturen din tidligere. Break, den tar deg helt ut av løkkestrukturen. Hvis du har en forløkke som går fra 1 til 5, og så er det sånn at plutselig at når du har kommet til 3, så kjøres en break-kommando, så avslutter du der. Du kjører ikke de to siste gangene. Så break tar deg ut av koden. Og det gir deg da litt fleksibilitet i en forløkke til å avslutte før den egentlig skulle vært gjort. Det samme kan du gjøre i while, at du kan avslutte på en betingelse som egentlig ikke ville ha utløst avslutning i while-testen. Så break vil dere komme til å bruke mye. Den andre varianten er continue. Og continue, det den gjør, det er at den hopper over resten av kroppen. Så hvis du har en del av kroppen som skal utføres, la oss si at det er 5 linjer. Men så er det sånn at de 5 linjene, de skal for eksempel bare gjøres hvis løkkevariabelen din er et partall. Altså den går fra 1 til 10,
så skal det, kroppen kjøres når det 2 og 4 og 6 og 8 og 10, men ikke de andre. Da kan du bruke continue til å si at hvis den et oddetall, continue. Hvis du har det som første del av kroppen din, så vil du hoppe over resten av koden og gå til neste kjøring av løkka. Så bare se forskjellen at break tar deg ut av hele løkkestrukturen, continue tar deg rett ut av den kroppen du kjører i. Den avslutter den kroppen uten å kjøre videre. Ok, og dette blir veldig mange ord, og selv om jeg viser noen eksempler etterpå, så skjønner dere ikke dette før dere har prøvd det. Og dette er heldigvis veldig lett å prøve. Det er bare å sette opp en forløkke som går fra 1 til 10, og prøve først break, og så continue og se hva som skjer. Og skrive tall. Læreboka er glad i Switch. Jeg er ikke sånn kjempestor bruker av det, men hvis du skal skrive ut en sånn øldrikkesang som han gjør i læreboka, så er det veldig nyttig. Det er andre tilfeller hvor det kan være litt elegant. Jeg klarte faktisk, jeg synes jeg i løsningsforslaget obligen, så fant jeg at det går faktisk an å gjøre en liten variant der, og som det blir nesten elegant. Men jeg vet ikke. Det er en smaksak, og jeg kommer ikke til å bry meg om dere bruker Switch eller masse if-else. Og da er jeg ferdig med å prate. Resten handler om å bruke. Vi skal se på noen eksempler. Men først så skal vi stoppe et øyeblikk, puste, og så skal vi tenke, er det noen spørsmål? For nå er det teorien, ikke sant? Nå handler det om å bruke det. Er det noen spørsmål knyttet til det her? Alle sammen har praktisk programmering fra før, ikke sant? Ja. Ja. Den er minst like praktisk. I hvert fall minst like bra. Så det er ingen fare. Så da kan dere egentlig det her. Det er bare at det er litt annen syntax. Kanskje parentesene ser annerledes ut og sånne ting. Men det er veldig, veldig likt. Skal vi ta, før jeg går inn på eksemplene, så lovte jeg å vise dere hvordan dere tester at koden er gyldig i sammenheng med oblig 1 da. Så må jeg nesten gjøre det nå før jeg glemmer det. Så her har jeg laget meg en fil som er helt tom. Og jeg vil teste om den der er gyldig etter hvert. Hvis dere har lyst til å gjøre det enkelt for dere, så skriver dere HTML5. Så det har jeg tenkt å gjøre. Og det er så deilig å kunne skrive bare doctype HTML og ferdig. Hvis det er noen av dere som har skrevet HTML før, så vet dere at hvis det hadde vært XHTML eller HTML4 eller hva noe der, så hadde det bak der stått public, og så en lang streng som identifiserer det markeringsspråket du bruker. I HTML5 så har de sagt at HTML, det er HTML, trenger jo ikke beskrive hva det er. Alle vet hva det er. Altså, og da betyr det at alle nettlesere vet hva det er. Så det der er en start. Så vet dere at du må ha et head. Ja. Og så skal vi ha en kropp. Ja. Og så kan vi ha et avsnitt da. Nå har jeg ikke skrevet noe PHP-kode. Det er med vilje. Det skal dere jo generere inni den HTML-en som dere skal lage. Dere så at jeg gjorde en liten... Jeg bytta til et perspektiv som heter web.
Det må dere ikke gjøre, men det gjorde jeg. Og hvis dere lurer på hvordan dere får tak i flere perspektiver, så kan dere klikke der på Open Perspective. Eller gå på Window og Open Perspective. Grunnen til at jeg gjorde det, var at jeg kan kjøre denne koden i Eclipse, få generert HTML-koden. Men da er det ikke så lett å validere den. For det at når den vises i Eclipse i nettleser, så er det tungt å få kopiert koden og lagret den, og så videre. Så derfor så velger jeg å hoppe til Web Perspective. Da kan jeg gå på Window, og så får du opp et nytt valg. Hvilken nettleser skal brukes. Og da ser du at den interne nettleseren, det er hovedvalget. Mens jeg har valgt Firefox. Og det er fordi at i Firefox så har jeg installert noen utvidelser som er ganske snertende å ha. Bare for å, hvis jeg bytter tilbake til POP-perspektiv, så skjedde det ingenting med koden, ser du det? Koden ser helt lik ut. Lik. Men hvis jeg går på Window når jeg er i POP, så kan jeg ikke kontrollere hvilken nettleser som blir brukt. Dette er ikke viktig i det hele tatt, men det handler om for dere som bruker Eclipse å ha det litt effektivt. Så jeg hopper tilbake til web nå. Sjekker igjen at det står Firefox. Ja. Og så kjørte jeg koden. Ctrl F11 er snartasten for det. Og nå ser du at den er kommet der. Og nå, ja, vi vet jo ikke om den er gyldig eller nei. Det sier ikke Firefox noe, men den klarte i hvert fall å vise den. Hvis du skal validere den der nå, så har du i alle fall to valg. Det ene er å bruke menyen til Firefox og lagre det her som en HTML-fil og laste den opp på valideringssida. Den valideringssida som jeg lenker til er den fra w3c.org. Den her. Det er standard valideringsservicen, og det er den jeg har lenket til i oppleggen. Så et alternativ er altså i Firefox å lagre fila og laste den opp. Og det funker helt fint. Det andre alternativet. Så der har du file upload. Det andre er å putte HTML-koden rett inn. Og da må du ta Ctrl U for å få view source, copy, og så lukker vi den, og så går vi hit, og så limer vi inn. Og det funker det altså. Ikke sant? Men hvis dere har, hvis dere liksom mener alvor da, med å bli litt sånn her webprogrammerere, så installerer dere en eller annen utvidelse som lar dere automatisere det her. Så den jeg bruker, det er Web Developer Tools. Og den har den fine tingen at den har tools. Og helt nederst der, så ser dere at det står Validate Local HTML. Og det den gjør, det er at jeg skal sende dere en lenke til den der, så dere får installert riktig. Det finnes en tilsvarende en for Chrome, men de vanlige verktøyene, de som er utviklerverktøy, når du trykker på F12, de har ikke denne valideringsmuligheten hvor du laster opp koden. Men i alle fall det den gjør, det er at den faktisk tar den HTML-koden som vises i nettleseren, og bare sender den opp, så du slipper å gjøre det. Oi. Ok. To feil, ja. Og tre advarsler. Vi får scrolle litt ned. Og dere, her oppe har dere sånne snarveier til hva dere kan se, så hvis dere tviler på om den har gjort det rett, så kan dere klikke på source listing, så kommer dere helt nederst. Og ser at jo, det der var faktisk det jeg lastet opp. Ja, det var noe bra. Så kan dere gå og se hva feilmeldingen er. Ok, det ene er at tegnsettet ikke er satt. Så det må dere lære dere, hvordan dere angir tegnsett for en fil. Og det gjør dere med en metatag, hvor dere setter tegnsettet. Og det andre er at element head is missing a required instance of child element title. Og med litt mindre fint språk så betyr det at alle HTML-dokument må ha en title. Og det visste ikke alle dere, men det må dere ha for å være godkjent. Så, hvis vi går tilbake til Eclipse, og så kan vi jo prøve å tilfredsstille litt grann også.
Nå ser dere at tittelen står i adressefeltet helt øverst, her oppe. Og hvis vi kjører den her verktøyet vårt igjen, for de av dere som synes at det var flere tastetrykk med piler her, så er det en snarvei, tastatursnarvei, for å kjøre local.html alt-shift-l, men det husker jeg ikke. Så laster den opp på nytt, og vi er nede i én feil. Ja, det er jo helt supert. Og da ser vi at... Skal vi se? Ja. Det er fortsatt ingen tegnsett som angitt. Og når jeg mener at det skal være gyldig, så mener jeg altså at det skal være null feil. Rett og slett. Hvordan dere gjør det her, det går akkurat for det samme. Så dere kan gjøre det så tungvint som dere ønsker. Men hvis dere har tenkt å jobbe litt på nett, så er det utrolig hendig å ha denne utvidelsen installert, som gir dem mye rart av informasjon. For å ta ett lite sidespor, hvis vi går på hjemmesiden vår, den kjære hjemmesiden til høyskolen, så ser dere at den har titel. Men så kan vi kanskje lure på hvordan er dokumentstrukturen på den siden her. Og da kan dere selvfølgelig åpne kildekoden, og så kan dere lete etter H1 og H2 og H3. Da er det nok en gang sånn at dere kan bruke den her Web Developer Extension. Så kan dere gå på Information. Og så kan dere gå på Document Outline. Så ser dere noe artig at Every, som har laget hjemmesiden vår, de kan ikke web. Og det her er jeg så glad for at blir tatt opp, så har vi dokumentert på at det er hva jeg mener. De har altså klart å lage en nettside, hvor de ikke klarer å si at det er nettside til høyskolen i Molde. H1 finnes ikke. H2 finnes ikke. De går rett ned på nyheter. Og det her er som å skrive et Word-dokument, hvor det mangler titel, og så mangler det faktisk andre nivåstitel. Det går rett ned på nivå 3, og så hopper rett inn i stoffet uten å ha noen slags innledning. Så når Google kommer hit, det eneste kluet for Google på at dette faktisk er høyskolen i Molde sin side, er at det sto i titelen. Men det er ingenting i teksten som sier at det er høyskolen i Molde. Det står HI-Molde der, nyheter på nivå 3, men altså H1 og H2 mangler. Så det var bare et lite eksempel på hva vi kan bruke dette verktøyet til. Nå skal vi faktisk ta en pause, selv om klokka bare er 5 på. Vi tar et kvarter, og så fortsetter vi med eksemplene etterpå. Og da er det sånn at de som faktisk har lest boka og skjønt alle eksemplene, de behøver ikke komme tilbake. Du kan heller møte meg rett ned på labben etterpå. Det er helt i orden. Men jeg synes det er innmari koselig hvis dere blir værende her, og vi kan leke litt med eksemplene sammen. Men da tar vi en pause.